Det er ikke vanskelig å lage mat i Norge, heldigvis. Vi hadde vært faderbarn av Xiomara i så mange år. Så er det veldig kjekt, fordi det er en jente som er fra El Salvador, og det er det landet jeg kommer fra. Jeg pleier å ri. Jeg likte å klatre. Jeg har to døtre, og jeg hadde lyst at de skulle på en måte vite hvor godt vi har det i Norge, men det er ikke sånn i hele verden. Jeg også hadde lyst at de skulle bli litt kjent med det landet hvor jeg kommer fra. Jeg var på faderbesøk i februar, og det var så spennende. Ja, hun er veldig koselig. Jeg likte matte og lese bøker, og det er jeg også. Da vi besøkte henne, så sa hun at hun var den beste i klassen. Hun var så søt, og hun var så glad, og hadde en veldig fin smil. Og så har hun lyst å bli lege når hun er stor. Akkurat som jeg er lege, så vil hun det også. Jeg er så stolt av jentene mine. De kan gjøre så mange ting som jeg ikke kan. Plan har spesielt fokus på å hjelpe jenter. Det er jo sant at der barnet har det vondt, så er det verre for jenter. Ja, jeg har kjent at det er forskjellsbehandling. Jeg følte at mine foreldre og besteforeldre også var sånn, jentene skal vaske i huset, lære å lage mat. Jeg kan ikke lage mat. Min pappa, da jeg var nesten i slutten av studiene mine, da ble han sånn, wow, du har fått et deal. Så hun skriver, dette er min høyre hånd. Det å ha et forhold til denne lille jenta er også veldig godt. Som har skrevet. Jeg tenker at når hun vokser, så vil hun sette pris på at det var noen som hadde tro på henne. Det er noe hun sliter med, eller liksom bare vi snakker om, så kan hun bare sende brev til oss. Hun har noen som blir sammen med henne.